på och välkomna till en ny video. Video? Nej, skojar. Hej allsammen och hjärtligt välkommen till ända en ny video på min kanal. No shit, okay, great mate. Idag så hade jag faktiskt tänkt att göra något som folk har faktiskt spurt om, men som jag har tänkt sådär, okej, hur ska jag få till det här? Förresten, jag står på ett nytt ställe och jag gillar det jättemycket. Nej, det gör jag fan inte. Det är en vit vägg och jag står här. Det studielyset där lyser inte på mig en gång. Så den här videon är faktiskt en läser hatkommentarer. Okej, ja. Nu ska inte jag skryta eller någonting sånt här, men okej, det är bara det jag gör. Okej. Okay, jag får inte så väldigt mycket hat och de små hatkommentarerna jag får är nästan inte hat en gång. Och de jag får som är slemme, de sletter de som regel efter att jag har svart med en snill kommentar tillbaka. Sagt så lätt då. Men jag har i alla fall samlat upp ett par och det är inte bara hat. Det er bare noen morsomme og litt sånn her, sånn snåle kommentarer som jeg bare... Åh, jeg kommer sikkert til å begynne å grine alle sammen. Nei, altså, jeg driter i det her. La oss kjøre på! Du ser ikke ut som Nora i det hele tatt. Jeg begynte å lure på det et sekund. At jeg plutselig ble tvillingen til Nora, liksom. Eske, du kan ikke ta det der, liksom. Det här var på sminkevideoen min, alltså inspirerat Nora-look. En ting många av er inte skönner, jag snackar inte för alla, men någon av er inte skönner är ordet inspirerat. Hur grejer det att få byta ut inspirerat med herme? Alltså den sminkegrejen med Nora var en inspirerat sminke, det var inte. Detta är alltså Nora sminker sig 100%, hon brukar akkurat den foundation akkurat sånt. Nej, alltså jag vet ju att Nora inte brukar så mycket sminke. Men alltså det är så synd att jag måste liksom sitta och förklara mig i hela videon och så till och med då så kommer folk med såna kommentarer sån. Nej, lyckan passar inte till Nora det helt att ens har röda läppar. Det är så mycket mer än röda läppar jag bara med. Alltså why is so it's so difficult to just Altså, nei, forlåt. Det er ikke... Ja. Dette her er bare en jævlig rar kommentar. Hei, jeg går i 8. klasse. Vi har lært om sex, og de fleste er så irriterende på grunn av at de alltid sier at de skal adoptere bar. Så teit ikke nok med det. Gutta i klassen behandler meg som søppel, og guttene i klassen min er så ille at jeg blir gal. Har du noen råd? PS, den beste videoen jeg har sett, jeg kunne likt den flere ganger, hadde jeg det i hvert fall kan gi meg et råd om den videoen jeg kunne tomme på meg. Girl! Punkten. Og det er ikke meningen å henge ut noen i denne videoen, men det er bare så morsomt. Jævla støt kommentar, men hvor er komma punktum hen? Føler jeg meg slem med det. Noen råd. Jeg fikk ikke med meg så mye her, men sex og irriterende og søppel. Et tips fra meg. Skit i gutta. De som... Those who don't treat you right. Liv. Neste. Skjønner godt hvorfor jenter ikke liker dette. Men er det en vits i å lage en sånn klagevideo? Lul hadde ikke sett hele slutten, tartepakke alt. Ja, det... Takk for det, og... Lykke til. Ikke for å hate, men du sier en gutt tuller med følelsene til en jente. Men du tullet med følelsene til en gutt, så da var det en jente som tullet med følelsene til en gutt. Noe å tenke på. Nei, den kommentaren der må jeg innføke meg helt. Hva var meningen med kommentaren? I wonder. Ok, next question. Hvordan kan du være 17 år og være 99-er? Nei, altså, når jeg blir født, pleier jeg da å fylle år hvert år, ikke sant? Og så når jeg så har blitt 17 år, levd 17 år, fra 1999 til 2016, jeg vil nok kalle at jeg er 17 år da. Eller, hva mener du jeg burde være? I don't know, I just ask you a question. Broren din er morsommere enn deg. Ouch. Altså, herregud, hvordan kan du si at broren din er morsommere enn meg når du ikke har møtt meg? Hvordan kan du si at broren min er morsommere når du bare ser meg nesten? Herregud, hva sier jeg bare vet ikke? Eller bare kanskje har en peiling? Hvordan kan du si at han er morsommere enn meg når du bare sier sånn at det er bra? Vet du hva, det går helt fint. Han er en moroglomp, og det skal han få lov til å være. Er det sånn at alle storesøstre er som min? Tror ikke det for alle er forskjellig. Snakker du om meg, eller snakker du om storesøsteren din? Og hva mener du med dette? Nei, altså, broren din er veldig deprimert. Det er faktisk noe vi har greid å holde inne ganske lenge. Han har nå slitt nå i snart 3 år. Og det her er noe som tærer veldig på han. Det gjør så han ikke kan være sosial. Det gjør så han ikke kan være like mye med vennene sine. Det gjør så han ikke er i aktivitet. Dette her gjør så han sier var ikke. Jeg greier å være et normalt oppgående menneske som alle oss andre. Og dette her er noe som sitter veldig langt inn i han, som han kanskje ikke vet selv. Og det er ikke at han er deprimert, men at han har iPad-avhengighet! Get wrecked! Nei, fy faen, vi er inne på broren min.
Forkjøla? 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 Altså, herregud, hvordan kan du si til meg at jeg er forkjøla når du ikke engang kjenner meg? Hvordan kan du si til meg at jeg er forkjøla når du aldri har møtt meg? Du har aldri møtt meg. Hvordan kan du si at jeg er forkjøla når du bare har sett meg på kamera, altså? Ja, jeg var egentlig ganske forkjøla også, helt greit. First. Faen, si hva? Det står jo 15 000 abonnenter, men du har jo 16 000. Men herregud, hvordan kan du si noe som er sjukt at du bare skriver sånn her? Nei, det er fordi at jeg bare... Ja, dette her var en 15.000 spesial, hvor jeg hadde 17.000 nesten. Og det var rett og slett fordi jeg er en treig person, og kanalen min bare fyker opp, ikke sant? Bare, lol. Og det sier du, lol. Smoke weed every day. Fag. Er det bare meg, eller vet jeg ikke hva fag betyr? Er det, du er så jævla fag, som er du er så jævla feig, liksom? Eller er det sånn, din jævla fag, som er din jævla... Faggot. Uansett hva det er, jeg er ingen av delene. Den her var bare helt sykt morsom. Jeg spiste chili, og jeg døde. Og så profilbildet hans. Den var blå. Den passet bra til kommentaren. Har du ikke venner? Og jeg bare kommenterer meg at, nei, jeg har bare kattene mine. Og sannheten er at jeg har venner, men de er bare ikke mennesker. De er langhåret, kattete med kattehaler og ører. Nei, da, seriøst, jeg har venner. Liker jeg selv å tro da. Engelsken hennes er ræv. Hvordan kan engelsken... Altså, et språk blir a bomb. How? Det lurer jeg på. For hvis du har oppskriften, så vil jeg gjerne vite. Nei, men altså, seriøst, takk. Så, jeg tror egentlig det her var det for denne videoen. Jeg, som sagt, så var det, hva skal jeg si, vanskelig å finne slemme kommentarer. Jeg har jo fått mye annet, men som sagt, så har det blitt enten slett av dem eller meg. Så det blir litt vanskelig å bare fiske opp. I minnet mine, men nei, altså jeg håper virkelig at jeg likte denne videoen, og jeg er bare veldig i humorgjørende for tiden. Nei, jeg bare er retarda, så skal jeg ikke kødde meg, altså. Ja, ok. Tusen hjertelig takk for at du så på denne videoen, og jeg håper at du likte den. Hvis du likte den, syn en like, og så bare snakkes vi med neste video. Hvis du vil ha flere videoer av denne, så er det bare å like den, ikke sant? Bad bitches is the only thing that I like. Good day, goodbye.